Nå har vi kommet til 1. av august og har en plan om å utvide litt, så vi skal lage avleggere. Så skal vi se hvordan den er bygd opp. Det er overpakning. Den er jo for så vidt grei. Plastikken er for å tette høl. Her har jeg et eget brett som jeg har lagd selv. 2 høl. Et for å sette på fôr, og et til å sette på dronning. Da skal jeg ha 2 tavler med yngel i bånd. Som jeg bytter ut. Disse bytter jeg ut med kuben som jeg skal stjele yngelen fra. Og så har jeg igjen 2 tavler her. En til i front ved siden av fôr. Og en bak, også ved siden av fôr. Sånn, nå er den klar til å ta imot yngel. Nå må vi huske på, i utgangspunktet så er det veldig lurt å stenge flyvørsåpningen. Vi får dytte inn en skumgummi, så ikke biene flyr ut igjen når vi har fanget dem inn. Det skal være unødvendig. Sånn. Neste prosess av overpakning. Gi biene litt forsiktig røyk. Puffer som en god sigar. Sånn. Ferdig med den. Klart for overflytting. Ja. Opp på kant. For å holde biene nede nå, så puffer vi forsiktig rundt kanten. Og så et par støt på midten. Det var det. Opp med kassa. Nå må de ikke stå tett inntil hverandre. Hvis de står for tett inntil hverandre nå, så løper biene ut i nedkant. Sånn. Da har vi klart til å gå ned og finne yngel til avlegger. Litt røyk rundt kanten. Forsiktig av med dronninggitter. Sjekker at dronninga ikke sitter under. Rister av. Sånn. Så får vi håpe at det er noe yngel å stjele. Her var det ingenting. Jeg kjenner på vekta. Her har vi lite grann. Rister av biene. Skal vi se. Se på en til. Den var fin. Rister av biene. Her har vi en god yngeltavle. Med både åpen og lokka yngel. Det er ikke hølete. Sett den oppi. Nå har vi ikke bier der. Skal vi gjøre ferdig morkuben først. Vi puffer litt med røyk på den igjen. Puff, puff. Nå skal vi ha inn byggevokstavlene. Skal vi se. Sånn, nest fremst mye bier, rydder tilbake tavlene. Det var det, nede i den siste byggevoksen. Der, nå er den gjort klar for vinteren. Det eneste han mangler nå, det er fôr. Så tar vi et fôrkar, prøver å røyke dem ned så de ikke blir knust. På med fôrkar. Det er sukkervann, blanding 1 del vann, 2 deler sukker. Nå har vi kommet så langt. Nå må vi passe på så det ikke er hull. Det må ikke være mulighet for bier eller veps til å komme inn i kanten her. Bitømmebrett. På med honningkassa. Og så var det bier til avleggeren. Dem tar vi fra skattkasse. Halvkasse bruker jeg ofte til det. Sånn, på med toppen. Så er det også å få ned biene her.
rister vi biene ned fra kassa, ned i avleggeren. Sånn. Tar vi inn og en tavle. Nå må jeg gjøre først få noen bier oppi. Det var det. Nå har vi fått opp i bier til avleggeren. Nå avslutter vi den avleggeren. Nå er det klart. Inn med dere. Sånn, pakke sammen igjen. Nå mangler den bare dronning. Den er helt avhengig av en parra dronning. Kan ikke bruke jomfrudronninger i den type avlegger på denne tida her. Ikke få tak i jomfruer heller, for det er for sent. Fortsetter med neste. Tetter flyvehølet. Gjør klar for å ta imot yngel. 2 i senter. Sånn. Litt røyk. Med skattkassa. Så av med dronninggitteret. Litt røyk først. Jeg håper vi har noe yngel. Så. Ser skralt ut, men vi finner vel noen. Det var bitte lite grann. Denne kan vi ta. Litt åpen yngel og litt lokka yngel. Bare for å få dem litt mer festa på tavlene. Sånn. Det er også en vi kan ta. Der. Tar halvkassa og setter over. Sånn. Nedi med siste byggevokstavla. Litt røyk. På med fôrkar. Etter seg kanten. Ingenting som sånn. Her har vi en annen type bitømmerbrett. Det er et hjørnetømmerbrett, det ser 4 tømmere. Det er de jeg liker best. Sånn. Se. Nå gjenstår det bare å blåse ned biene i avleggeren. Blåse og riste, det er sommerens jobb, sa han. Blir lang i armene når høsten kommer.
Av med biene ned i avleggeren. Sånn, det var det siste. Bare å få de nedi og få satt på lokket. Det var det.